Programmet presenteres av internettleverandøren Tiscali, kjøpesenterkjeden Amfi og Hardanger Bestikk. Når det gjelder Søviknes, så synes jeg egentlig største skandalen der er jo at han jo helt har fått sex. Det lukter rett og slett jævlig vondt da. Torsdagsklubben på TV 2 torsdag klokken 21.45. Velkommen til nye metoder. Våtmopp. Velkommen til nye metoder. Gif spray om opp. Velkommen til nye metoder. Så enkelt er det å bruke flytende melange. Lapa, så jeg synes om å si det. Kjenner jeg bare den dårlig. Ja, takk igjen. Hvor er det ikke noe mot, Kare? Tandoori chicken er? Nei, ikke. Henger du med på bio i kveld? Jeg kan vente. Jeg skal jobbe på smuget. Tinnert. Hverdagsliv. Det blir 94 kroner. Han bak der betaler. Jeg skal ha tilbake penger, skal jeg ikke? Kameraten din sa det var greit. Du, får snakke med henne. Jeg tror han er litt opptatt nå, jeg. Ok. Imsdal med nye flasker og forseglet kork. Jeg rusler hjem og nynner en trall. Klokka den 10, minutter over fri. Dagen knall. Livet mitt helt problemfritt. Hverdagen enkel og grei. Hjemme blir det kvalitetstid. For sofaen min og meg.
gir deg testvinneren Sony Ericsson T65 med Telenor mobilabonnement til 999, inkludert viderekoblingstjenesten InTouch. Lyst til å ha noe å gjøre på mørke høstkvelder? Nå får du PlayStation 2 til 1998. Space World. Play it your way. Great party, although I had no idea it was a costume party. However, there's no disguising the unique taste of Schweppes. Hello, dear. Care for a drink? It's me, George Schweppes. Just a little more bite. Upo. Hvitevarer som sparer strøm. Vaskemaskin 5195. Spar penger på Upo hos Elkjøp. Når det gjelder Søviknes, så synes jeg egentlig det største skandalen der er jo at han i det hele tatt har fått sex. Det lukter rett og slett jævlig vondt da. Torsdagsklubben på TV2 torsdag klokken 21.45. I Sunset Beach, som en parodi på amerikanske strandserier, drømmer badevaktene om å bli cheerleadere. Og i eneste hane i kurven, 25, skal bestemor være barnevakt, og det går så galt at hun får strengt forbud mot å være det igjen. Og nå kongen av Queens, der Carrie sliter med sjalusi i kveldens episode. Programmet presenteres av IT-akademiet, kompetansesertifiseren datakortet, og 1888 nummeropplysning.